Dette er en mye bedre plan enn mye av det andre rælet du bruker penger på i dag. Tro du meg. Fordi det her, å bruke penger på business, bruke penger på deg, det vil du få igjen. Det er ingen andre investeringer du vil få igjen, men denne her, den får du igjen. Hvis du gjør jobben, hvis du følger opplegget, og hvis du gjør det riktig, så er ikke dette egentlig en stor investering. Det er bare en stor investering for deg nå, fordi du sitter og kjenner at du ikke kanskje egentlig er verdt det, og kanskje ikke dette helt går, og derfor bør jeg ikke gjøre det, for dette er noe til meg, og hva vil mannen min si, og hva vil barna, og hva vil venner, og nei, jeg kan ikke bruke så mye penger på meg selv. Jo, det kan du. Denne uken her så delte jeg at AI har kommet til alt-i-ett-plattformen Kajabi, som jo er det systemet jeg anbefaler å bruke selv, og som jeg lærer bort i programmet mitt fra drøm til business. Og Kajabi er et fantastisk fint program, men det er også et program som har fått rykte på seg å være ganske dyrt i online-bransjen. Nå jo jeg veldig enig i det, fordi rundt 1200-1500 kroner i måneden, så får du alt du trenger for å drive en business. Det er rimelig. Andre har kontorutgifter, de har masse ansatte, de må kjøpe inn masse varer. De har så mange utgifter at 1200-1500 kroner i måneden er jo ingenting. Men så kom jeg jo i prat med da, noen av mine følgere på Instagram i meldinger, som nevnte det at, ja, men det bare, når du er ny da, og du bruker sparepengene dine, så er det en ganske stor utgift. Og det skjønner jeg kjempegodt, for da kom jeg selv på meg selv som ny. Og den lite investeringsviljen jeg hadde til å investere i min egen business faktisk. Jeg var veldig redd for å investere, jeg var redd for å bruke mye penger på min egen business, og bruke månedslønna min, da, for å si det sånn, på ulike verktøy og så videre. Fordi jeg visste jo ikke hvordan dette kom til å gå. Jeg visste jo ikke om det kom til å gå bra. Jeg visste jo ikke engang hva dette var. Og så å skulle bruke masse penger på verktøy, kurs, sånne type ting, det synes jeg var dritskummelt, for å bare være helt, helt ærlig. Og derfor bestemte jeg meg for å gjøre veldig mye selv alene. Så jeg leste jo blogginnlegg, jeg så YouTube-videoer, lyttet til podcast, jeg leste bøker, fant gratis verktøy for å bygge opp min business. Og jeg hadde faktisk da allerede kommet over Kajabi og syntes det var for dyrt, og nei, det skal jeg ikke gjøre. Så jeg valgte helt i starten å bruke WordPress, som jo, du jo da kan starte gratis. Og det fungerer veldig fint hvis du skal ha en blogg, men når du skal bygge en business, så innså jeg etter hvert som jeg jobbet med WordPress, og dette er min erfaring av WordPress, andre har sin erfaring. Det er mange som elsker WordPress, altså. Men min erfaring som ny var det at det var veldig mye som skulle snakke sammen for at jeg skulle få til det jeg ville. For at jeg skulle kunne få e-poster inn, for at jeg kunne sende ut e-poster, for at jeg skulle bygge et kurs som folk fikk tilgang til, som folk kunne betale, legge igjen penger på min nettside for at folk skulle kunne kjøpe et digitalt produkt, og at det gikk sømløst fra de kjøpte til de fikk produktet. Det var ikke bare å få til i en gratis versjon i WordPress. Det for meg var en umulighet. Og jeg brukte lang tid, jeg så masse videoer, og jeg flikket og prøvde å få det til, og det ble bare verre og verre og verre. Og til slutt så fikk jeg masse varsellamper om virus, og totalt panikk, rett og slett. Det var ikke en veldig, veldig god opplevelse for meg. Og etter mye om og men, så måtte jeg da bare tenke at, ok, hva gjør jeg nå? Hvordan skal jeg få til dette? Og så dukket det på ny opp igjen en annonse om Kajabi. Og så tenkte jeg at, ok, la meg se på dette litt nøyere. For jeg hadde egentlig ikke forstått helt alt jeg fikk i denne plattformen. Så tittet jeg mer på det, og innsatt, ok, jeg har lyst til å teste det ut. Jeg prøver, jeg kan jo bare begynne med en måned, og så går det ikke, så kan jeg jo bare melde meg ut, ikke sant? Det er faktisk mulig i sånne systemer. Så da gjorde jeg det,
Og det var en game changer. Jeg bruker fremdeles kajabi den dag i dag, og takket være kajabi så har jeg tjent flere millioner og kan leve av min egen bedrift i dag. Det kan jeg med hånden på hjertet si. Dette er egentlig ikke ment som en reklame for kajabi. Det er et annet poeng inni her, jeg lover. Men vit at hvis du vil prøve kajabi, så har jeg en mulighet for deg å teste det 30 dager gratis. Bare gå til kommuniserbedre.no/kajabi. Så kan du få muligheten til å teste det ut. Vanligvis så får man bare 14 dager, men siden jeg er partner med kajabi, så får du 30 dager. Ok. Grunnen til at jeg vil bruke dette som et eksempel, det er fordi at jeg måtte lære litt the hard way at du må investere i ting som funker, som faktisk bygger din business. Akkurat når det kommer til å bygge business, så er det ikke der du skal spare og tro at du skal klare alt selv. Og så har jeg faktisk lyst til å trekke fram et eksempel som jeg da nevnte til disse som sendte at å, de var redde for å investere, hvor alle sa at dette var et veldig godt, en god refleksjon, og derfor har jeg lyst til å dele den med deg også. Fordi det er sånn at de aller fleste av oss, uten å tenke noe særlig nøye over det, går inn når vi skal begynne å studere og tar opp studielån. Alle jeg kjenner har konto, for å si det sånn, hos Lånekassen og har et studielån. Og alle jeg kjenner har studert ting de ikke den dag i dag bruker. At de begynte på et eller annet studie, de tok 1 eller 2 år på NTNU i Trondheim og studerte psykologi eller et eller annet, fullførte ikke, og så fant de ut hva de skulle gjøre. Men de tok opp studielån, og de har flere hundre tusen da kanskje, som er studielån, hvor de ikke har fått brukt den utdannelsen noe særlig videre. Og det gjorde de uten problemer. Uten å tenke over det, så var det helt greit. Fordi det er helt greit i vårt samfunn, og jeg er helt for at man skal ha studielån og studere og maks det ut, kjør på, det er ikke det. Men bare tenk litt på det. Tenk at det for deg å ta opp studielån, som på sikt ble flere hundre tusen kroner for deg, det var null stress. Null stress var det for deg å gjøre det. Ingen har noe særlig utfordringer med det av de jeg kjenner, og jeg har aldri hørt at noen har tenkt veldig sånn, nei, uff, dette må jeg tenke nøye gjennom, skal jeg gjøre det, skal jeg ikke gjøre det. Studere, det gjør vi, og vi tar opp lån i Lånekassa, ferdig snakka. Ja, vi har jo veldig gode betingelser og alt det der, men det gjør vi uten å tenke gjennom det nesten. Vi kjøper også hus. Tar opp masse lån til å kjøpe hus, kjøpe bil, masse lån til å kjøpe en bil. Og jeg har flere morsomme og interessante samtaler med folk om hva er det de bruker penger på, som de liksom helt naturlig kan bruke penger på. Masse penger, men når det kommer til å investere i enkle ting i sin egen business, det er vanskelig. Du kan gå ut å bruke 20 000 på en ferie, 2 ukers ferietur, nå i sommer, det er det det kommer til å koste. Skal du til utlandet nå for tida, og du er en familie, så er det 20 000 du begynner på, og oppover. Bare for flybilletten, og så skal du ha hotell, og du skal ha restaurant, og plutselig er vi oppe på 50 000-60 000 for 2 uker i Syden. Det bruker folk fint penger på, men å investere 1500 kroner på et godt verktøy hver måned, det må jeg tenke litt på. Nei. Det vet jeg ikke, altså. Er det ikke rart? Det er rart. Bare hør hvor rart dette er. Vi svir av masse penger på ferie, men å investere i et godt verktøy, investere i kurs, investere i fra drøm til business, som du kan betale månedlig hvis du ønsker det, på en månedlig avbetaling, det sitter lenger inne fordi det handler om deg og din business, og du skal bruke penger på deg selv og din drøm, og da stopper det opp. Men det er mye lettere å bruke det på andre mennesker, mye lettere å bruke det på studiet, for det er stuerein, men ikke på deg selv. Sånn kan vi ikke ha det. Jeg merker at jeg fyrer meg litt opp, men jeg mener at sånn kan vi ikke ha det. Og jeg skulle ønske at noen holdt denne flammende talen når jeg var ny og kunne fortalt meg dette og kunne sagt det. Kjøp deg det kurset du har lyst på, du. Invester i deg selv. Gjør det. Men når du gjør det, når du tar den investeringen, så legg en plan for hvordan du skal tjene det inn igjen. For det er det ingen andre av de tingene du kjøper som du har muligheten til å gjøre. Men her har du muligheten. Når du investerer i deg selv, i din business,
så har du faktisk muligheten til å kunne tjene det inn igjen. Du har den muligheten, og da skal du benytte deg av den. Og det var det jeg gjorde. Jeg kjøpte meg Kajabi, investerte i Kajabi, og så bestemte jeg meg for å finne ut hvordan skal jeg tjene det inn igjen. Det er første prioriteringen min, er å tjene det inn igjen. Så da lagde jeg et kurs. Jeg fulgte opplegget. Jeg lagde et kurs inne i Kajabi, og så solgte jeg det. Og da tjente jeg 10 000 kroner, og det var den hele summen for å kunne betale for Kajabi ett år, så da betalte jeg Kajabi ett år med den summen. Og da var vi i gang. Ikke sant? Da hadde jeg et år på meg til å tjene mer, og historien er jo at jeg da etter hvert klarte å omsette for 1 million når jeg da gikk fullt inn i det. Men jeg passet alltid på før jeg klarte det, at jeg dekket inn utgiftene med det jeg solgte. Ikke sant? Året før jeg tjente 1 million, så tjente jeg 90 000. Og det gjorde jeg ved siden av fulltidsjobb. Jeg var høygravid med nummer tre, og bygde da ved siden av. Det var ikke store pengene, hvis du ser på det, men jeg gjorde dette ved siden av alt. Det var helt fantastisk at jeg fikk det til, og det var bare fordi jeg hadde den der. Jeg skal tjene inn det jeg bruker, jeg skal tjene inn det jeg bruker. Og jeg tjente jo da inn de 10 000 jeg brukte på Kajabi, og kunne kose meg med 80 000 selv. Ikke sant? Så jeg vil at du skal ha med deg den mentaliteten inn når du gjør det her. Vær smart på hva du investerer i. Gode verktøy. Ikke spink og spar på verktøy. Det kommer til å straffe seg så immari. Du kommer til å bruke mye lengre tid. Invester i gode kurs som hjelper deg steg for steg, sånn at du kommer raskere i gang, sånn at du kan begynne å tjene penger på det du investerer i, enn å bruke mange år. Og når du investerer i det kurset, gjør det. Gjør alt det den personen sier at du skal gjøre. Gjør hver eneste bidige del. For det er en grunn til at den personen sier det. Ikke investere i kurs og ikke ta det. Det er ikke noe vits. Ok? Tenk at investeringen, den skal du tjene inn igjen. Og husk at det å bygge en business, det er et langsiktig prosjekt. Du skal leve av dette. Dette skal bli din business. Da må du investere i gode verktøy. Du må investere langsiktig. Du må tenke, fy fader Rulland, dette skal jeg leve av. Nå skal jeg ta disse investeringene, og så kommer dette til å bli min nye hverdag, for jeg skal bygge langsiktig, over tid. Jeg skal ta én ting om gangen, over tid. Jeg skal følge opplegget, og jeg skal tjene inn de pengene jeg bruker. Det skal være første, og etter hvert så skal jeg begynne å gå med overskudd. Det er det jeg skal gjøre, og sånn her skal jeg gjøre det. Og dette får du til, og dette er en mye bedre plan enn mye av det andre ræl du bruker penger på i dag. Tror du meg? Fordi det her, å bruke penger på business, bruke penger på deg, det vil du få igjen. Det er ingen andre investeringer du vil få igjen, men denne her, den får du igjen. Hvis du gjør jobben, hvis du følger opplegget, og hvis du gjør det riktig, så er ikke dette egentlig en stor investering. Det er bare en stor investering for deg nå, fordi du sitter og kjenner at du ikke kanskje egentlig er verdt det, og kanskje ikke dette helt går, og derfor bør jeg ikke gjøre det, for dette er noe til meg, og hva vil mannen min si, og hva vil barna, og hva vil venner, og nei, jeg kan ikke bruke så mye penger på meg selv. Jo, det kan du. Det skal jeg bare si noe med en gang, for det er ikke mye å bruke 1 000, 1 500 på et verktøy bare, som kan bygge din business, bare begynne der. Det er heller ikke mye penger å bruke 2000 kroner i måneden på et kurs for å få en business du kan leve av. Det er ikke det. Ta imot det og gjør jobben. Og så kan du begynne å tjene dette inn igjen. Det kan du gjøre. Det har du ikke mulighet med noe av det andre av eksemplene. Veldig sjelden i hvert fall. Så gjør det. Finn ut hva det du trenger nå for å ta de neste stegene, og begynne å våge å investere i deg selv og din drøm, for det er verdt det. Det kommer til å være verdt det på sikt, men du må tørre å ta det første steget. Du må tørre å si, dette er jeg verdt, dette skal jeg skal få det til, og om jeg så skal jobbe ræv av meg de første månedene for å få det til, jeg skal bare få det til, og gå inn med den driven, så får du det til. Det vet jeg. Ok? En liten flammende tale her fra meg i dag. Jeg håper dette var nyttig, at du nå kjenner, ja, dette skal jeg få til. Jeg skal ikke lenger klare alt selv, spare, spinke, sitte timesvis og kode og få ting til å se, og YouTube-videoer og ikke. Jeg skal gå for det beste.
skal det, for jeg fortjener det, min drøm fortjener det, min business fortjener det. Det det jeg nå gjør. Yes, let's do it. Ok, ønsker deg en superfin dag videre, så høres vi igjen i neste episode.